ordentlig hufs. Pressa. Bra, mamma! Hæ? Bra! Reaksjon, gutter. Det var bra. Håkon var i god form i dag. Herlig! Så jeg hadde en ræva dag, men fullført. Fullført. Jævla god økt. Ja, det var det. Så det var jævlig tungt. Ja, ja. Men skal være. Det skal være. Gapros. Her og her. Nei, man må ikke se det. Jeg føler det i hvert fall. Jump into the sea before you felt the temperature. Paralytic walker, can't swim in the water. Saving every penny so you'll never have to worry. The sign commander you stopped, never gave it our thought, always gave in. When you open your eyes, you had already made up your mind. Wasting your time. Selv om jeg er på kortest mulig tid. 8 runder. 8 runder rundt løpet. Living for the break, oh no, for goodness sake. Must be more than candy on the weekends. Dreaming of vacation, can't be all that. So you never have to worry. A sign commander you stop. Never gave it our thought, always gave in. When you open your eyes, you had already made up your mind, up your mind, up your mind. Didn't take, didn't take. Let us stay cool, Lars. Wasting your time. Let us stay cool. Come on. Kan jeg bruke min til å ta ballen nå? Nei. Nesten, nesten. Ja! Damelandslaget, og
Martin fra Herrer og Herrer Allround. Må ønske deg hjertelig velkommen. Løpning, det føler jeg jo bedre. Jeg blir på ski og dårlig blir jeg løp. Jeg er lave forventninger til å kjøre i mål, men den erfaringen jeg har med løp er at her må man kanskje disponere enda bedre enn man må på ski, for man får ikke noen pause i løping. Ski så kan man gå hardt oppover og få en pause ned. Er du klar? Jeg er klar. Hun løper mye opp og ned. Og det er en halv kilometer.